Og så håper vi jo at det prosjektet som vi hadde sammen kanskje også var et eksempel på nettopp det, at de hadde en, de tok utgangspunkt i sin personlige endring, som har et bidrag her og nå, at de ser at det påvirker positivt da. Samtidig som de kunne påvirke de rundt seg, som Alfredo snakket så om i stad, både familien sin og samfunnet rundt seg som forbrukere. Skole i verden er det navn vi har brukt for å kalle det norske nettverket innenfor SIRS-prosjektet. Og det akkurat peker på det, at vi ville skape mulighetsrom som kobler litt nærmere, samfunnet og klasserommet. Og ikke bare fra en konseptuell eller intellektuell nivå, men også en praktisk nivå. Hvordan kobler vi det i praksis?